that. Velkommen til alle som ser på. Veldig koselig. Dette premiere på Joffe og Jons band show. Yes. Og I dag det 1. mai. Det ikke hvilken som helst dag, Jan Birger. Arbeidernes fridag. Arbeidernes internasjonale kampdag. Yes. Det som er... Det det som er. Det var en fridag også, da, men du skal jo kjempe for rettighetene. Ja, men... var det ikke, men har det ikke også noe med at arbeiderne også fikk fri? Altså, eller var det først og fremst at de skulle ut og marsjere og kjempe for sine rettigheter? Jo, men dette, vet du når det startet? Skal vi se? 1890? Riktig! 1890, det lenge siden, det 130 år siden. Ja. Det var første gangen, ser jeg kan, visste jeg kan det. Det var i USA. I Chicago, og grunnen til det, det var at det var generalstreik i Chicago. Den streiken, den startet 1. mai 1890. Mm. Men den 4. mai så skjedde det et stygg ulykke, for politiet kom med gevær og skaut og drap fire stykker. Fire som demonstrerte. Mm. Og så det litt for å minnes den hendelsen her, men da ble det bestemt at... 1. mai skulle være en internasjonal kampdag for arbeiderens rettigheter. Men altså, det ble innført i 1890 i USA, men når... Nei, det var globalt. Globalt? Ja. 1890? Ja. Men den hendelsen i Chicago var 4 år før. Ja, sånn da. Riktig. Ja. Mm. Vet du, Joffe, det en kampsang som brukes 1. mai. Ja. Kan du den? Kampsangen, skal vi se... Jeg kan melodien, tror jeg. Riktig. Men, Det jo den internasjonalen, heter den. Ja, riktig. Og jeg har juksa litt, så jeg har her nede, så har jeg teksten. Ja. Skal vi ta den? Skal vi ta den? Ja, ta litt. Skal vi acapella? Ja, nå er det. Opp alle jordens bunne trelle, opp i som sulten knuget har. Nu drønner det av rettens velde, til siste kamp der gjøres klar. Og så videre, og så videre. Ja. Jeg synes det var bra. Da fikk vi satt agendaen. Mm. Mm. Men du, det er, siden det kampdag, så har jeg et forslag til en låt som jeg kan begynne med. Ok. Hva det for en låt? Og det jeg må jo begynne med en ny livlåt. Vi jo egentlig musikere. Ja. Først og fremst musikere. Og så jeg tar den sangen som handler om å leve seg opp. Ja. Skal vi gjøre det? Ja, det kan vi gjøre. Som heter Leva meg opp. Den heter det. Ja. Ok. Jeg skal være det jeg kunne ha vore. Jeg skal bli det jeg aller fikk bli. Jeg skal gjøre det jeg kunne ha gjort. Jeg skal rive meg fri. Jeg skal dyrke det jeg kunne ha dyrka. Jeg skal så der jeg aller fikk så. Jeg skal spire der jeg kunne ha spira. Jeg skal danse med gyllene strå. Jeg skal leva meg opp. Jeg skal leva meg opp. Yep. Jeg skal leva meg opp. Jeg skal leva meg opp. Jeg skal finne det jeg kunne ha funnet. Jeg skal sjå det jeg aldri fikk sjå. Jeg skal rope det jeg kunne ha ropa. Jeg skal stå i vinden. Jeg skal gå der
der de sette opp gjerde. Jeg skal springe der de lager bom. Jeg skal hoppe ut av kalenderen. Jeg skal fly utenfor tid og rom. Og jeg skal leve med opp. Jeg skal leve med opp. Jeg skal leve med. Jeg skal bli det jeg alle fikk bli. Jeg skal bli det jeg alle fikk bli. Jeg skal gjøre det jeg kunne ha gjort. Jeg skal gjøre det jeg kunne ha gjort. Jeg skal rive meg fri. Jeg skal rive meg fri. Jeg skal rive meg fri. Jeg skal leve med opp. Jeg skal leve med. Jeg husker det. Vi gjorde det, faktisk. Skal vi se. Vi har et sendeskjema her. Kan ja. Vi avsløre det for folk? Det ser sånn ut. Det er håndskrevet. Av meg klokka 3 i går natt. Fantastisk fin håndskrift, ja, må jeg bare si. Tusen hjertelig. Nå har vi kommet i programmet. Ja. Hvor vi da... Den pila går ned dit, og så ja. Går den opp der. Ja. Så peker... Jo! Nå, ja, vi skal ha innslag. Ja. Vi skal ha et snekkerinnslag. Mm. For dette huset som vi sitter i nå, det er jo et musikkhus. Det er jo mitt musikkhus vi sitter i Bø. Og det har jeg da snekret selv. Med veldig god hjelp av en snekker på Hørte som heter Jon Jorheim. Jon Jorheim. Og han lærte meg fryktelig mye da. Når den starter og skal bygge et slikt hus, i hvert fall jeg er sånn at ja, først må jeg jo ha en slags grunnmur. Mm. Og så finner jeg ut hvordan lager jeg grunnmur. Og så ringer jeg eller kjenner da, som kan det med grunnmur. Og så prøver jeg å se om jeg gleder å lage det selv. I starten så hadde jeg jo tenkt å grave med spade liksom, opp hele her. Men det var en som sa, det må du ikke finne på. Ring Groven og Karlsen, så kommer han og grever for deg. Mhm. Groven og Karlsen i Bø. Så da ringte jeg dem, og han gjorde jo dette her på 4 timer, med en liten minigraver. Ekstremt tempo, og helt strøkent. Så det ligger jo pukk under her og sånn. Og så er det sål da, støpt sålet. Så jeg har et bilde av liksom sålen på et hus. Har jeg det, tror du? Prøv nedlastinger. Der. For dette, her, ja. Dette er jo Eivind Snekkerskule. Som ja. Jeg skal inn på nå. Ja, og Eivind er jo da trommisen. Ja, Eivind, ja, han spiller trommer, men han har da vært 3 år lærling. Mm. Han synes han måtte liksom få noe ordentlig å drive med. Ikke bare spille trommer. Nei, det var nei. Så han er snart ferdig utdannet. Mm. Fagmann. Mm. Jeg tror faktisk det er nå til sommeren. Så er han helt ferdig. Mm. Og da ser vi her at, hvis dere kan se på skjermen, så er det jo da grasset der nederst da, det er grønt, ser du? Mm. Og så har det kommet sålet oppå der, en ringmur også, og ja. Sålet, ser du det? Ja. Men så må vi da, og da sier vi at Groven og Karlsen gjorde dette her da. Ja. Med litt hjelp av Jan Kristoffersen også, fikk jeg da. Ok. Ja. Mm. Men så, hatt jeg med nå, jo, da må vi ringe en snekker. Ja. For å finne ut hatt som skjer. Så da... Da kommer Eivinds snekkerskole, del 1.
Yes. Og det, og han skal gi da små tips, eller ikke tips, men jo det, men han begynner nedfra og så oppover. Ja. For man må bygge et hus nedfra, vet du. Sier du det? Kan ikke begynne med taket. Snekkeruttrykk. Jeg har ikke sett det, jeg glemmer. Jau, jau, hest og sau. Jeg da fenger det ærefulle oppdraget å ha denne spalta som heter jaha, bygningsuttrykk, eller snekkeruttrykk var det, ja. Og jeg tror vi skal starte med bånd. Og helt i bånden så finner vi noe som kalles for båndsvill. Og den er det. Du ser betongen her, og så ligger det en papp der da. Men vi starter på treet, og den kalles da båndsvill. Og fortsettelsen følger i neste episode. Neste uke? Ja, genialt. Ja. Nydelig. Vi kommer over til posten. Joffes gitartips. Gitartips, ja. Ja, skal vi se. Her har vi en gitar. Dette er da en Martin-gitar. Dette er din. Faktisk. Når er det? Når er de fra? Det er vel ikke fra 1833, tror jeg. Det er sånne ting ikke jeg vet. Men denne er gitaren. Men det er en D... Mm. Ja. En Martin D18 Golden Era, tror jeg den heter. Ja, riktig. Og det virker som Martin & Co. de etablerte seg i 1833. For det stemmer på gitarret. Trekker Wikipedia da, vet du. Nei. Jo, sånne gitartips. Jeg liker å jukse. Det har jeg gjort hele livet. Ja. Og det er ikke sant, mest vanlig å ta en G-akkord, for eksempel. Mm-hmm. Det er jo sånn. Det er sånn, vet du. Eller sånn. Det er også noen tar den der også. Ja. Du tar ikke med den. Du gjør sånn. Aha, ja, det er sånn vise-G. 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 Ja. Men så har du da, jeg som liker å jukse. Jeg kjører da, altså, jeg liker å ta med tommeren. Og da gjør jeg sånn. Dette er en jukse-G. Men hovedgrunnen til at jeg gjør det, og spesielt i da flere av de ni livlåtene hvor vi bruker flatfjellet, så har jeg da frigjort de andre fingrene, sånn at jeg da kan liksom spille, altså doble melodien som du gjør på fjellet, og det gjør da at jeg kan liksom, da er jeg mer fri der. Det er liksom veldig vanskelig å gjøre det når du bare har du liksom ikke. Nei, sant. Det blir for langt. Ja. Men har du den G-en der, som da ikke lenger er en jukse-G, men en genial G. Yes. Da har du veldig fri her. Og det er veldig mye, mange låter som Anneli. For jeg husker, altså når jeg gikk på kulturskolen og var 12 år, begynte der. Da husker jeg at jeg lærte jo at det. Du skulle ikke heller slik, sant? Nei. Du skulle ha tommeren bak her, så den ikke syns neste gang. Ja. Sånt? Ja. Men du har fem fingre. Ja. Du har ikke fire. Nei, det er nettopp sånn. Så å bruke det tommeren, det er et lurt triks. Og det er liksom, ja, Anneli stramte opp mange av disse felelåtene, hvor vi da spiller melodien sammen og sånn. Det er jo ikke mange, det er alle. Alle, faktisk. Jeg har bare en fele som er stemt i G. Ja. Jeg har bare en fele, har ikke råd til flere. Ja, ikke sant? Og den er stemt i G. Ja, og så... Det er strammet opp, er ikke det? Ja, eller... Jo, jeg tror det. Det er et sånn typisk eksempel. Det var strammet opp, ja. Så, lykke til. Fantastisk. Ja, det var veldig det var bra tips. Det var juksegen. Jeg er jo det som tider jeg også. Ja. Og de som... Og Jimi Hendrix, han gjør jo det hele tiden, ikke sant? Ja, det kan godt være han som var det som innførte det på en eller annen måte. Og de som spiller sånn... Så Chet Atkins og Merle Travis og de der som spiller sånn... Sånn, ja. Der kommer det, ikke sant? Ja. Ikke sant? Der kommer det her. Ikke sant? Det
er en fin akkord. Den siste akkorden der, hva heter den? Det er en... altså, jeg sa talla. F... F9, kanskje? Eller et eller annet? Ja, kanskje en 6, var det den 6? 6 og en... Der har du F9. Ja. Altså, det er... Det er 6 her, da. Nei, det er det ikke, for den ser. Nei, dette trenger vi ikke bra. Nei, dette ble kjedelig for folk. Det var i hvert fall veldig fint. Men veldig bra, Joffe. Jo. Kjempebra tips. Det skal jeg ta med meg videre. Ja, gjør det, folkens. Bruce Molsky. Jeg har liksom to store forbilder i musikkverden, og begge heter Bruce. Jeg har litt flere da. Det er Bruce Springsteen, og så er det Bruce Molsky. Mm-hmm. Og Bruce Molsky, han har jeg jo møtt to ganger til meg. Men, og jeg er ikke sånn type som pleier å bli starstruck. Mm. Men... Det skal jeg love deg at det ble der, på Rauland, for han hadde kurs på Rauland. På akademiet der, liksom? Ja. Ja. I, som en del av vinterfestivalen der oppe i Rauland. Mm. Så, og han var jo superhyggelig og veldig nett på jorda, og ikke noe stjernenykker der i gården, for å si det sånn. Da. Mm. Han er jo bare helt fantastisk. Men da ble det stottere engelsk. How do you hold the bow? Do you... Yes, thank you. Så det ble... Det ble Det ble kleint, men jeg ble litt varmere i trøya etter hvert. Men i hvert fall, den første låta som jeg da liksom spilte litt på sammen med han, jeg spilte jo sammen med nå, vet du, der oppe. Mm. En liten sånn jam. Jeg må fortelle det da, for da, jeg hadde jo øvet på en låt som jeg visste han digget, som heter Booth Shot Lincoln. Mm. Den kan du. Som handler om drapet ja. På Lincoln. Ja. Og den visste jeg han digget. Mm. Så i løpet av hele kvelden sånn, så var det jo bare sånne hotshot felespillere som kunne om alt mulig rart. Sånn. Så han satt der med Ann-Bjørn Lien var der, liksom, sånn. Da går du ikke bort der og akkurat har lært deg tre. Sånn. Så jeg bare satt i bakgrunnen og mannet meg opp. Men så helt på slutten av kvelden, klokka var kanskje 2 eller noe like, 1:30. Da begynte Ella å gå. Mm. Det bare forsvant den ene etter den andre. Jeg tenkte, yes, hoho. Men så begynte han å gå. Så han, Bruce Molsky, da pakket han ned fela og tenkte, nei, nå. Det er nå eller aldri. Og så var Stian Dahlen der, han var min støttespiller da. Psykisk støtte. Så da, nei, nå, det er nå eller aldri. Så tok jeg fram fela, og så begynte å spille på den der Booth Shot Lincoln. Ja, ja, ja. Sammen med Stian, han var med da. Ja. For da ble jeg litt, da ble jeg ikke så redd. Og ta, det var morsomt, så da la han som sto og pakket ned fela si, og så bare kikket han opp der, og så hørte han et låt som han digget, sånn. Ja. Så bare tok han opp fela, og føk inn, så sto vi liksom i en ring der, Stian og meg, og Bruce Molsky, og da spilte vi den, og Late Jon, det var liksom første gangen vi spilte den, mm. Og i mitt huet da, så var det bare med tre som var der egentlig, mm. Men jeg har sett noen bilder, så det stod jo masse folk og hørte på, men det registrerte ikke jeg da. Jeg var i himmelen, jeg da. Det var helt sånn shaky mens du gjorde det, eller var du bare i... Ja, bare i starten. Bare i starten, liksom. Ja. Så da ble jeg varm liksom, og fikk spilt det samme. Ja, da bare... kom det. Men det vi skulle gjøre nå, Joffe, det var at jeg skulle... Nå skal jeg rett og slett vise deg en ting her. Ja. For grunnen til at den låta her, at jeg skrev den, det var min oldefar. For han var skomaker. Og den sangen her handler om en skomaker. Det er en tradlåt på amerikansk. Ja. Så skrev jeg... Midt 1800-tallet ish. Ja, han var født. Vi snakket jo om når arbeidernes internasjonale kamptag ble liksom internasjonal for første gang. Ja. Ja. Det var jo 1890. Og da var min oldefar 9 år. Ja. Så han var født i 1881. Mm. Fra Osterøy. Og het Olai, og jeg har et bilde av han som min far fant for meg. Og da skal vi se, ser vi den nå. Kom den i veggen for deg. Men her sitter den da. Det er han til høyre der. Ja, ja, ja. Se der, ja. Og så har han et eller annet godt i glasset, og så har han tre kompiser der, og så heller han en fele, ser du. Er det hargfele eller flatfele? Ja, det vet jeg ikke. Det har jeg ikke studert. Er... Det er mulig å se. Men i mitt huet da, så spilte han fele, men pappa sier at han sannsynligvis ikke spilte fele. Så det kan hende han bare helle fela for han som tek bildet.
kanskje. Ja. Men han var veldig god til å synge, det vet jeg. Ja. Så kanskje han var vokalisten og de andre satt der, eller kanskje han bare var der og... Men jeg tror kanskje han spillet litt fele, i hvert fall jeg liker å tro det. Mm. Men satser på at jeg har rett. Og så er det sånn at da, og han var skomaker, ja, fikk en liten skade i skuldra og måtte slutte å være skomaker, og det var, han var sist, altså han var den siste gutten av 12, yngste mann. Så da de skulle dele arv og sånn, så var ikke mye att. Men der sitter den i hvert fall. Oloi. Ja. Så da tek med den låta, tror jeg. Peg and all. På norsk. Mm. Plugg og syl. Plugg og syl. Hvem er stemt? Ja, til husbruk. Jeg lager en sko, den lager to dusin Og bli med din løst skomaker, plugg og sy Lager sko, gjør jeg aller igjen, og blir en løs.
Skal du spørre mer? Ja, kom Oi, med ekko. Her står det på planen at vi skal ha en reportasje. Ja! Den fin, den gleder jeg meg veldig til, Jan Birger, for du har vært på tur. Vært på tur? Ja. Fortell om det. Jeg og Eivind, våre makker i bandet, vi har vært på kanotur. Vi må jo finne på noe i disse koronatider. Vi har ikke mulighet til å øve eller å spille konserter, så da er jo litt mer ledig tid i helgene. Så vi tok en kanotur, fikk lånt kanon til Jens Haugen, en fantastisk mann og bassist i Frakkerhaugen. Ja. Og vi måtte utforske Gvarv-elva. Turen gikk da ifra Gvarv sentrum og til Tangen, altså på nedsida Evju der. Ja, der. Og så har det blitt noe snosmelting opp av Lifjell. Ja. Så det var så mye, det var så mye strøm. Ja, ja, var det det? Så det gikk i 0,3 knop oppover. Ja. Og så når vi skulle hjem igjen så var det jo bare... For da hadde du strømmen. Da hadde du strømmen. Bare følg det på. Ja. Så det vi skal se nå, det er da en liten reportasje fra denne fantastiske turen som jeg og Eivind hadde. Joffe og Jon på mobiltelefon, tur! Da skal vi se reportasjen. Filleren. Ja vel. Akkehaugen på bilspor. Skal fram. Samme vei støtte på. Ja. Her skal vi komme igjennom. Fy flate, det blir bare verre å være der.
Nå ser det jo straks litt bære ut da. Ja, enda stedet der fremme så ser det jo litt mørkt ut da. Ja, gjør det. Men, det har vært, se oppover her da. Ja. Det er ingen menneske som har vært der. Nei, sikkert ikke. Neida. Men spørsmålet er... Kanskje med god grunn. Kanskje med god grunn. Det hadde vært faktisk hvis det her gikk ut jernveien altså. Ja. Der stopper det, gitt. Ingenting, altså. Ja, det streiket. Det er snart mer kvist i båten enn mat. Faktisk over der. Ja. Er du klar? Ja, så når man er på tur, skal på sånne heftige ekskursjoner for dette her, så er det viktig å ha med seg sag. Dette er ikke ekskursjon, dette er ekspedisjon. Ekspedisjon og ekskursjon. Ja, det er sant det. Ok, da er det bare litt særlig. Ja. Ok. Her blir veldig bra. Hva er det en utfordring her? Nå må vi knekke litt gris. Joffe spurte om jeg hadde lyst til å være med på en litt slakk tur på beversafari. Dette begynner jo mer å minne om en slags våronna ryddeprosjekt i Bø kommune. Det er så fint å padle, sa Joffe. Ok, da har vi greit denne utfordringen. Da har vi en ny utfordring her. Ja, da må jeg slutte å filme. Ok. Nei. Nå klarer du dette da, gamle far. Det gikk det. Yes. Slik er det på tur, når han møter på utfordringer. Det var, må si at det var... Vi så en del bever også, glemte å si. Ja, det fikk ikke filmet, for da hadde vi ikke batteri igjen på kamera. Nei, det er det. Så akkurat der vi drev og kåla med den der saga og det greiene her, der var det masse bever. Og så så jeg du hadde redskapen i orden, i hvert fall. Ja, det var en leddeman med litt av sag. Ja. Så det var skikkelig effektivt. Det gikk så det susa. Ja. Men vi skal videre i programmet. Vi kommer nå hver eneste uke til å intervjue da en venn, kollega som er i musikkbransjen, eller i hvert fall i kulturbransjen. Og den første som vi skal ha et litt intervju med nå, live fra Heistad, er selveste Emil Soletangen. Hvordan er formen i disse koronatider? Jo, den er vel som for dere vanlige folk det nå, det må si. Ja. Det er stille og rolig. Det er litt sånn småpusling med ting og tang hjemme. Var jo så heldig at jeg rakk akkurat å flytte inn i en ny egen leilighet før dette her rabalder brøytløs. Så har jo hatt litt å stelle med her. Ja, har du flyttet inn i en leilighet i Porsgrunn, eller? Ja, på Heistad-tangen, på Heistad. Ah, har du noe sjøutsikt da? Ja, jeg ser sjøen, og så har jeg båten min rett ned på bare 50 meter å gå herfra, så nå, jeg kom akkurat inn en tur fra Langesund nå med båten.
Aha. Så jeg har blitt sånn båtmann jeg nå. Men var det ikke kelt i dag, da? Nei, det er ikke kaldt for en sånn hardbarka sjørøver som jeg, vet du. Men du har jo vært ganske sånn travelt opptatt siste året, eller i hvert fall siste halvåret. Ja. 2020, det begynte i Grand Prix-sirkuset. Ja, jeg var jo med i den, jeg var jo med i årets Melodi Grand Prix-finale, slash fadese, som jeg bruker å kalle det, da. Vi skal komme tilbake til den fadesen, for jeg har jo noen ting jeg lurer på det. Men, ja. Men hvordan var det i år? Var det noen sånne delfinale, eller slapp dere unna den, de delfinale? Og fikk, det var, ja, det var jo delfinaler, men vi fikk sånn, hva heter det, sånn... Vi skulle direkte til Oslo, kan du si da. Ja. Så altså den gullbilletten som de får på Idol, den fikk vi. Riktig. Før vi i det hele tatt var i gang. Altså nå i ettertid så er jeg litt sånn der forbanna på hele greiene, så nå vet jeg ikke helt hva jeg skal si. Om det var, vi hadde jo en tanke om at det kanskje var på grunn av litt navn og litt låt. Forhåpentligvis litt låt da, men nå vet jeg ikke helt egentlig hva som var årsaken. Men det var jo ganske mye drama som skjedde under showet. Jeg så på det showet selv, og ble jo svett og nervøs, og ville egentlig bare skru av, for det ble veldig sånn pinlig, alt det som skjedde. Ja, det gjorde det. Ja, veldig. Men hvordan var stemningen på backstation? Ja, den var jo om mulig enda dårligere enn på TV-ruta, tror jeg. Men var det noe som fikk deg jo... varma? Var det på en måte ja, det ble... fysisk dårlig stemning? Altså, ja... innspillingsledere og alt gikk rundt og var veldig sure. Det var ordentlig dårlig stemning. Ja. Så når det på en måte ble annonsert, da, det ble jo annonsert for oss backstage før vi skulle på, liksom gå opp alle artistene og få vite hvem som hadde gått videre til de der gullfinalen, eller hva det heter. Mm. Så fikk jo vi først vite at det er litt problem med avstemming, fikk vi høre først, at stemmene fra Østland ikke kom inn. Og så sa de at vi kjører en ny runde med sånn recap, hvor vi viser låten en gang til. Og det var jo egentlig bare for å, jeg tror det egentlig bare var for å kjøpe seg litt tid. Men også fikk vi greie på, før vi gikk på igjen da, at vi har fått beskjed om at den reserveløsningen er tatt i bruk. Og da sto jo jeg, broderen bak det, så var det litt sånn, ja, men den burde jo gå videre på den reserveløsningen liksom. Det tenkte jeg sånn, ja, vi hadde litt trua da også. Kom vi ut på scenen, og da var det jo dårlig stemning fra vi gikk ut. Selv om det var hyggelig stemning mellom artistene, sånn egentlig sånn stort sett hvertfall, uten å liksom henge ut noen, så var det stort sett ordentlig stemning. Men så når første artisten ble ropt opp, så var det litt sånn, ja, grattis. Det var jo flaks for deg, liksom. Og så fortsatte det egentlig sånn, men når alle navnene var ropt opp, og det liksom var oppavgjort hvem som kom inn i gullfinalen, så var vel liksom alle bare, ja, når vi er ferdige med å stå her og smile i kameraen nå, så stikker vi liksom. Det her gidder vi jo ikke å være med på. Men altså, når alle kameraene, nå jeg beklager at det er litt sånn tabloid der, men dette har jeg faktisk lurt på. Altså, når alle kameraene ble skrudd av, og liksom sendingen var over, produksjonen var ferdig, hva skjedde på settet? Hva er det du kan si da? Altså, var det høylytt krangling? Det var mye banning. Altså, ja, det var liksom nesten slossing. For det var liksom sånn... Didrik og jeg hadde jo med en sånn hjelperytter, eller sånn manager-typ. Finn Håkon, du har kanskje møtt han en gang, Jan Birger. Og så hadde jo Tone, hadde jo han David Eriksen, da, ikke sant? Så var det jo flere sånne type manager, alt jeg på å si, da, som hadde City liksom skulle ha fyret ut og løs når det her pågikk, og det var mye banning og sverting, og så fikk vi egentlig beskjed om at det ikke var lov å ha fest i garderoben. Ja. Men det dreite vi jo i, kan du si. Det var liksom den minste betalingen vi kunne få for strevet. Så det var, og så var det jo en sånn samling, sånn Grand Prix-fest-samling, hvor det var liksom alle skulle være med på etterpå, og liksom møte fans og sånn, og det var sånn, det var jo ingen som gadd. Nei, for det var jo bare alle ville jo bare hjem og legge seg. Det var bare trist alt sammen. Mm. Så det var ikke noe god stemning, hverken blant oss, eller blant liksom, kallet både teknikk og de som jobbet på setet. Nei, ikke sant.
Men over til noe hyggelig. Det er ikke veldig mange reality-serier som jeg kan se på. Det er veldig få. Det har vært til del 71 grader nord. Og så er det da Kompani Lauritzen. Ja, det har jo vært fett det. Men... jeg hadde uflaks der, og jeg. Der hadde du litt uflaks. Jeg skjønner ikke helt hva du surret med på finalen her. Men selvfølgelig, det var sikkert stress. Og... ja, når jeg ser det nå, så ser jeg sånn, er det mulig? Er jeg så dum, tenker jeg da, når jeg ser det nå. Mm. Men et veldig fint program. Hvordan var på en måte bak igjen da? Jeg er veldig interessert i hva som skjer bak kamera, egentlig på sånne produksjoner. Ja, det var veldig god stemning, men det som kanskje gjør at det programmet har blitt den suksessen det er at det selv når kameraene var skrudd av, liksom, så var det fortsatt sånn som det var når kameraene var på. Altså, det var aldri noen sånn, når kameraene ikke var der, så var det ikke sånn, ja, nå slapper vi av, nå tar vi en kopp kaffe og kuleren. Det var på en måte, han Fenriken fløy jo rundt der til alle døgnets tider. Han kunne jo komme inn klokka 11 på kvelden og sjekke at folk lå og sov og var stille og at det var rødde og ordentlig. Så det var liksom... det var totalitært hele tiden, og jeg tror det var det som gjør at det ser så ekte ut på TV, for det var jo ekte, ikke sant? Mm. Så det var kjempestemning, det var i det momentet du gikk ut av den bussen når vi kom inn der, og du liksom, det begynte liksom med en eneste gang du kom inn, så ble folk redde for han Fenriken og det befalet, mm. Og det tror jeg de var litt sånn nervøse for om det kom til å funke, for det er sånn, det funker nok liksom bankers på 18-19-åringer, og så er litt mer skeptisk til 30-40 pluss da. Men du, verden som det funket. Tøft. Det var jo ordentlig... ja, det var bra greier, rett og slett. Mm. Vi må dessverre videre programmet. Dette kunne jeg prate om i 30 minutter, men vi må snakke litt av musikk bare på slutten. Ja. Hvis du skal trekke fram en artist i første gang som har betydd mest for deg opp igjennom. En artist som har betydd mest? Det er veldig vanskelig, men du skal lage da en pallplassering. Ja, sånn ja. Topp tre liksom. Ja, men du kan lage topp tre du. Ja, hvis jeg begynner med nummer en, så tror jeg nok det fort, da blir det nok U2 som er på en måte liksom det største, var jo grunnstein på en måte for musikkinteressen. Du har sett det live, har du ikke det? Jo, det har jeg vel gjort en 6-7 ganger, tror jeg. Så jeg har reist litt rundt for å se det da, i Irland og Stockholm og Finland og litt sånn, ja, og Amsterdam var jeg her. Altså, jeg har vært litt rundt og sett de da, og det har liksom vært på en måte, alle har et sånn barndomsband som de på en måte henger fast ved, og det er på en måte mitt da. Utover det, som nummer to, så tror jeg faktisk at jeg skal si John Mayer, egentlig. Selv om det har kommet litt senere. Vi så han sammen i Spektrum, var det ikke det? Jo, stemmer. Det var en fin konsert. Jeg var forresten på konsert med han i fjor høst. I september i fjor. I Spektrum det også. Som for øvrig var en helt annen opplevelse. Det tror jeg hadde mye med lyd og sånn å gjøre, men da satt jeg egentlig bare og måpa gjennom hele konserten. Mhm. Og satt plutselig og bare kjente at nå sitter jeg og griner, liksom. Hva skjer her? Mm. Så det var en opplevelse. Nei, så det har vært liksom han, og så kanskje... ja, så kan jeg jo si... det er vanskelig å trekke fram en av tredje artist der, men det må nok bli noe norskt. Og da kan det fort være som liksom, faller ned på Øystein Sunde, altså. Øystein Sunde, ja. Ja. Jeg har hørt veldig mye på Øystein Sunde. Er det tekst, eller er det liksom gitarspillet? Det er begge deler selvfølgelig. Som liksom, som guttunge, som når jeg var sånn 12-13 og hørte på Øystein Sunde, så var det liksom, det var jo på den tiden, liksom på 80-90-tallet, hvor han liksom hadde et sånt rykte på seg, hvor det sviret et rykte om at Eric Clapton hadde kalt ham for verdens beste gitarist og alt det der greiene der. Så da var jo det liksom litt hett. Ja. Men sånn senere så har han kanskje vært mer på det tekstlige. Selv om det er mange ganger grunne tekster, så er jeg på en måte veldig fascinert over ordbruk og liksom ordlegging og billedliggjøring av ting, da, som jeg synes er herlig. Absolutt. Kort til slutt, hva skjer videre nå? Har du planlagt å gi ut noen musikk i løpet av året? Er det noe album? Ja,
Det altså jeg hadde egentlig en drøm om å gi ut en EP eller en plate i løpet av 2020, så får vi se om vi får til det. Men det kommer i hvert fall ut noe musikk, det er jeg ganske sikker på. Og så er det er noen planer som jeg ikke kan avsløre helt enda, som blir offentlig litt senere, som er ganske gøy. Men før den tid så skal jeg ut og synge for gamlingene på gamlehjem i Akershus. Jeg skal ut av institusjonsturné sammen med min gode mann Trond Akerøk Leven. Ja, altså, det er ikke noen restriksjoner på det? Jo, det er en del restriksjoner på det, så hvordan alt skal gjennomføres ute, hvordan det kommer til å bli, det er vi litt mer litt usikre på, men det er i hvert fall tanken i praksis at alt skal gjennomføres og avholds ute. Så det er jo væravhengig til 1000, men hvordan de løser det hvis det er dårlig vær, det... Altså, vi har et telt, men de gamlingene kan jo ikke sitte... Har jo ikke vært sitt telt de sitter i, liksom. Så jeg vet ikke helt hvordan det skal løses, jeg. Skal jeg være helt ærlig. Men synge skal han, i hvert fall. Så får vi se. Ja, det er bra. Det er jo strøket. Du skal kose deg på Heistad-tangen. Ta deg en båttur. Det skal jeg gjøre. Da skal jeg opp til broderen. Og kose deg i helgen, ja. Takk for det, gutta. Og så prekas vi. Vi prekas. Yes. Ha det, ha det. Ja, det, ha det. Her er en spalte som heter Ein inspirasjon. Og da skal jeg da fortelle om en konsertopplevelse i 1995. Og det var min aller første konsertopplevelse med bandet The Who. Og det var jo første gang de var i Norge. Så da... Jeg hadde aldri hørt om det før, da jeg reiste med min gode venn Bjørn Arve Kjesslin, faren hans, og en legende her i Bø og Sauvara, eller Midt-Telemark, Kurt Nilsson, som du kjenner til. Mm-hmm. Kjente til? Ja, absolutt. Og jo, de var svarte, blant annet. Så vi reiste til Spektrum og så The Who, og det var bare, for å ta historien ganske kort, det var et helt fantastisk konsert. Det var eksplosivt. Det var helt sinnssykt, og jeg hadde som sagt aldri vært på en konsert før, så det var liksom bare wow. Tøft. Og etter det så ble jo selvfølgelig Pete Townsend, gitaristen i The Who, han ble jo liksom en av mine store gitarforbilder. Og det er liksom mye av den der høyrehåndsteknikken hans, altså det er liksom litt den råskap-greiene. Ja, og så er det mine kjønner liksom. Ja, og så er det... Mye ting av det, liksom. Ja. Og det har på en måte, det gjorde til at jeg, liksom, jeg har alltid hatt mer fokus på høyre hånda enn venstre, av en eller annen grunn. Liksom, få mest mulig trøkk og tøft, liksom, attack. Fantastisk. Det var en stor inspirasjon. Herlig. Og nå har du finnet pluggen din. Nå har jeg finnet pluggen. Er noen som har sett den viseboka der før? Det tror jeg må være min favorittvisebok. Her er det veldig mange sanger, den fra 71. Og det var fokus da på sang i skolen, og visesang, for det var veldig populært på 70-tallet, vet du. Det var jo hippie-tid og alt sånne ting. Så det er utrolig masse bra låter her. Mm. Så vi kan slå opp et eller annet av den. Så må vi jo ta noe vi kan, da. Den kan jeg ikke, den kan jeg. Så, kan du den? Hva for da? This... This Train med Take Ten. Og da må jeg tro at jeg må helle og du må spille. Det rimer. Der står det gospel song. Ja, den er jo gospel. Skal ha sånn? Ja, jeg må prøve det. Det må gå litt fort. Så da er jo dekkene som ser på blir jo klassa, og så blir mer lærerne da. Det passer bra at jeg har briller. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, this train. This train is bound for glory, don't write nothing but the righteous and the holy. This train is bound for glory, this train. This train don't carry no gamblers, this train. This train don't carry no gamblers, this train. This train don't carry no gamblers, no hypocrites, no midnight around. This train is bound for glory, this train. Oh, I get to turn along. Mm-hmm.
This train is bound for glory. This train. This train is bound for glory. Don't write nothing but the righteous and the holy. This train is bound for glory. This train. Og en outro. Skal vi over på den siste spalta, som alltid låter fra grøftekanten. Mm. Låter fra grøftekanten, det rett og slett låter som aldri blei med. Ja. Som aldri blei med på platene. Og det kan være at en plateprosess starter med kanskje 20 eller 25 sanger, og så skal jo det kokas ned til bare kanskje 10 eller 12. Mm. Det en heftig prosess. Veldig heftig prosess. Og da blir det liggans at låter da, som... Og det rart, for at de sangene kan jo være bra, på et vis. Det kan være bare at det ikke passer inn, fordi at plata skulle ha et slags annet uttrykk da, eller at den ikke passer i sammenhengen. Mm. Og det kan være en annen låt som har kanskje litt samme tematikken, kanskje. Og litt samme låter litt i samme landskapet, for eksempel. Og da kan man kanskje ikke ha med to sånne. Nettopp. Så, men dette her jo låt som vi egentlig veldig glad i, og vi har spilt litt live også. Ja, det har vi. Og det en vi har liksom prøvd å fått med på de to siste albumene, i hvert fall. Men vi greide ikke på neste heller. Da tror jeg vi rett og slett runder av med den sangen, og takker for alle som så på. Veldig koselig at jeg kan være med. Med tilbake, og meg i veke. Ja, samme ting, samme sted. Ja. Men avrunder, avslutter med klang. Ja. Ja. Og så blir det sprekker i Dovre. Takk for at jeg kan se på. Husker du tema? Ja. Ja. 2, 3, 4. Lager en flotte lasta med vår flau, og et segger den lasta med vin. Vende jeg skal lukke tanken ut og slippe lyset inn. Men lager ei vise propp full av minne, og ei scene med nystemt gitar. Opp som løve, ned som lam, og ut som et annet par. Og med av kjeft og sprekker i Dovre, med av grin i Niagara på oss, med av lett som jordkula rista snurrer litt fortere. Med elsker så stjernen det ned. På berg og bygger hytte ved ei kjønn, der sola rir skygger av trea og måler dagen grønn. Vi tek med ei sommerkledd sanning og legg att ei naken løgn. Vi tek på kon lette vinger og svermer til haustjande. For vi har kjeft og sprekker i Dovre, med av grin i Niagara Falls, med av lett så jordkula rista snurrer litt fortere. Med elsker så stjernen det ned. Grin i Niagara Falls, og vi har lett så jordkula rista og snurra litt fortere. Ja, vi har kjeft og sprekker i